Hei, hei! Det er mange som lurer på hvordan vedsekkene ser ut når man pakker dem med en vedpakkmaskin I stedet for når sekken er pakket for hånd. Blir sekkene tettpakkede? Blir pallen stabil når man stabler sekkene oppå hverandre I høyden? I denne videoen skal vi vise dere noen triks som gjør at dere får tettpakkede og fine sekker med en vedpakkmaskin. Maskinen er satt opp slik at den skal ha kubber med en relativt lik lengde hver gang. Sorter vekk biter som dette I kløyveren, helst før det går I kløyveren. Det neste er valg av vedsekker. En 40 liter sekk er ikke nødvendigvis en 40 liter sekk. Denne sekken er 50 ganger 72, men du kan dra den ut til nesten 55 cm. Denne sekken er mer formfast. Den er også 50 ganger 72 cm når den er tom. Men du klarer nesten ikke å tøye den. Fordelen med en sekk som ikke strekker seg så mye, det er at det blir lettere å få firkantet sekker. Så fort sensoren her er blokkert av veden, så stopper innmating av kubber. Og det kan være greit å sjekke da at kubbene ligger pent stablet. Eventuelt åpne døra og rette om det er noe som trengs å rettes. Her ser det veldig bra ut. Det ligger tett og fint. Og så trer du på sekken på sekkestativet under her. Det sitter en lem I bånden av kammeret som holder veden på plass. Du trer sekken rundt begge plastgardinene og rundt stålsidene her. Sånn. Og så trekker du sekken helt opp, så det blir som et trekkspill når veden skal ned. Når du er klar, så tråkker du på fotpedalen, så holder du bare et lett trykk på sidene. Du trenger ikke å holde igjen vekta av veden, du bare klemmer litt på stålsiden her, så sekken blir holdt på plass mens den fylles. Sånn. Da ser sekken sånn ut. Det dere kan gjøre I tillegg er å banke den et par ganger I bakken. Og dra igjen toppen. Da ser sekken sånn ut. Og så kan du slippe den litt hardt ned på pallen. Da får du ganske fine sekker. Jeg filmer. Yes. Ja, vi må lage litt produktvideoer. Yes. Takk. Ha det.